Livet som kjendis er en for mye. Biler, penger, bitches, hele tiden. Jeg trenger en avkobling, jeg trenger rus. Men hva slags? For å finne svaret på det, så har vi med lederne av Team GHB, Markus og Sturle, a.k.a. Nyhetskanalen 5080. På den lysere siden så har vi med prestesønn og lederen av Team Gud, Bjarte Tjøstheim. 5080, hvorfor liker dere dop? Dop, du blir jo lykkelig av dop. Dop kjeller ut endorfiner i hjernen. Endorfiner, det gir deg overskudd, det gjør deg gladere, det trenger mindre søvn, bedre sexliv. Det finnes dop til enhver anledning. Ja. Ok, vi bare fortsetter. Hvorfor liker du Gud? Ja, jeg skal svare på det spørsmålet om et lite øyeblikk. Jeg må bare aller først få lov til å si at jeg må le inni meg og utenpå når jeg ser to så streite gutter snakke om dop. Ja. Det må i hvert fall se ut som kan dere har prøvd dop. Jo, jeg skal svare på spørsmålet. Gud, han elsker meg. Gud elsker alle sammen. Og en sånn en fyr må jeg bare elske. Derfor liker jeg Gud. Ja. Hvorfor er Jesus bedre enn dop da? Jeg sier ikke at Jesus er bedre enn dop. Dop kan også være helmaks, men jeg bare sier at i det lange løp så er Jesus mye sunnere for kroppen din. Ikke nødvendigvis mentalt sett, men fysisk, ja. Hvis du begynner som kristen, så er det vanskelig å begynne med dop etterpå. Men hvis du begynner med dop, så utelukker ikke det kristendommen. Ja. Og du har jo lyst til å være i medias rampelys. Ja, det er ingen som inviterer kristne folk. Bruker du masse dop, så er det lett for at du blir invitert på Skavlan. Men du kan begynne med Jesus, og så kan du ta Gud, og så kan du ta Muhammed, og så kan det balle på seg sånn sett. Akkurat som man begynner med sigaretter, hasj, narkotika, kokain. Og så kommer du, da kommer du på Migrapolis. Men det er helt greit. Nei, det er ikke greit. Han kommer på Migrapolis. Jeg kommer ikke på Migrapolis. Men jeg har spurt meg allerede Migrapolis, og jeg har sagt nei, så nei. Ja. Blir man ikke mer ruset av kjemisk dop enn fantasidop? Selvfølgelig. Det har vi vitenskapen med oss, i motsetning til Bjartefar, som ikke er noe særlig. Ja. Religionen er den samme som den var for 2000 år siden. Det kommer stadig nye dop. Ja, krokodilledope nå, for eksempel. Jeg tror heroin er den samme i dag som den var for 2000 år siden. Men hørte du ikke hva han nettopp sa da? Nå snakket jeg til deg, hva sa du? Ja, jeg sa for eksempel krokodilledope er noe nytt som kommer fra Russland. Hva er det sykeste man kan gjøre med dopa? Altså når du er på dop? Du kan lese eksamen veldig kjapt når det er mange legestudenter som gjør det. Ja. Det er ganske sykt. Ja. Jeg kan jo heller kledd meg naken og balansert opp på toppen av rådhuset eller noe sånt. Det synes jeg er mye sprøere. Men så er du kristen? Nei, ja, det er sant. Ja. Men hva er det sykeste man kan gjøre når man er ruset på Gud da? Ja, det er jo å synge halleluja og spille i, eller synge i Tenzing-kor. Det er veldig sprøst man kan gjøre. Man kan ta litt tunger også, som for meg alltid har vært et mysterium. På hvilken måte påvirker dop livskvaliteten din? Blir gladere. Du blir gladere. Du blir mer utholdende. Og ikke minst, du blir tynnere. Blir du tynnere? Ja. Ja, men det blir jo... Ta heroin, så blir du mye slankere. Men det er sånn folk sier også at du kan bli tynnere av å røyke. Jeg har røyket veldig mye. Men har du røykt heroin? Men hvis du ikke hadde røykt, hvor stor hadde det vært da? Bjarte. Ja. Hvordan påvirker Gud livskvaliteten da? Ja, du får jo en fast døgnrytme, hvilket er bra, at man står opp tidlig søndag morgen, går i kirken, i stedet for å ligge og sove til langt på dag. Og det er jo med deg på bedre livskvalitet. Du får mer ut av dagen. Ikke le av meg, dette er særlig. Ja, hvorfor ler du? Men du er ikke veldig kjedelig å være kristen. Du har én jubeldag i uken, det er søndag. Hva gjør du morgen i tirsdag? Ja, nei, da er jeg på jobb, da jobber jeg i radioresepsjonen. Men vi har jo masse andre jubeldager gjennom året. Du har julaften, påskeaften. Men jeg har alle har jo det, da. Ja, faktisk. Ja. Alle religioner har jo det, da. Og de narkomane, de har jo jul hver gang de ordner seg et skudd. Det kan faktisk være jul hver dag, hvis du tar dop. Ja, men, okay, men hvordan påvirker det folk rundt deg, for eksempel, Barte? Det er vanskelig å si, altså. Jeg er fantastisk journalist. Men du, jeg vil bare si til deg, hvis du velger å bli kristen, så er det helt greit. Men du må ikke drive og tilbe Gud foran barna. Nei. Det kan du holde for deg selv. Mange barn som gruer seg hver jul, for dette vet de at foreldrene, som Bjarte for eksempel, kommer til å begynne å tilbe Gud. Jeg tror du tenker på at de barn er redde for at de narkomane foreldrene skal dope seg. De narkomane har jo ikke familie som regel. 5080, er det best å lure hjernen eller ødelegge kroppen? Hvorfor begge deler? Du kan velge. Ja. Du trenger ikke velge. Nei. Du trenger ikke velge? Nei, jeg tror at du både med Gud og dop kan lure hjernen, faktisk. Men med dop så kan du lure både hjernen og kroppen. Men ikke, hvis du er religiøs, så kan du også ta dop? Ja, jo, du kan jo egentlig. Ikke kristen. Den vanlige måten er jo å ta dop. La meg få snakke for deg. Jeg er enig med både 50 og 80. Den vanligste måten er å ta dop først, og så bli kristen. Men hvorfor ikke være original?
bli kristen og så ta dop. Ja. Men det er ikke ulovlig. Blir ikke du da frist ut av menigheten? Jo, du blir frist ut av menigheten. Ikke Salemkirken og sånt. Kan du gå med den døgnrytmen din da? Mm. Som du skrev sånn her. Så det var det eneste gode argumentet for å være. Mm. Men dere sa jo at jeg slipper å ta dop, så vil jeg... Skanse fra skanse blir du drevet tilbake, Bjarte. Nei, dere sa jo! Dere sa jo at hvis de tar dop, så slipper jeg å sove. Okay. Hallo. Nå skal vi konkludere. Jeg vil ha sekk og pose. Først Gud, og så dop. Takk for seg. Nei, du kunne blitt mot naken. Ikke slå i bordet, han sa det. Heroin, så blir du hvit.